Dette er sjokolade, og det burde holde en stund hvis ikke du begynner å spise med en gang. Men jeg mener fremdeles at vi skulle ringe politiet i sted. Jeg har vært utro, Ragnar. Men så si noe, da. Bryr deg ikke om at hun vil knulle med andre menn? Hva sier du til det? Jævlig døgn! Jeg vil ikke takke deg med en ildtang! På kveldstid en mann, en totalt fremmed, en mystisk mann som dusker rundt huset vårt. En skygge med skjegg. En geit da, kanskje, hva? Han sto her, og så forsvant han igjen. Og nå er han her igjen. Er det 110, 112 eller 113? Du er flere ballen her, du. Så du synes det er bedre å ta sjansen på å dø, du? Fordi det er så flaut å ringe politiet en gang for mye, da. 113 er et ulykkestall, altså er det sykeby. 110 burde vært politi fordi det rimer, men det er det ikke, altså er det 112. Gud, det er en bred bombe! Åh, Gud, så deilig! Åh, da slipper jeg skifte! Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal få sove i natt hvis jeg bare hadde hatt våpen, så... Ja, da hadde jo ikke jeg fått sove, da, men... Jo, det er jeg, det. Bryr deg ikke om at hun knuller med andre menn? En geit da, kanskje, hva? Ro deg ned nå, da.